Anabole androgene steroider er syntetisk fremstilte androgener som har den samme virkningen i kroppen som testosteron. Androgener er et fellesnavn for mannlige kjønnshormoner, og testosteron er det viktigste androgenet. Når en gutt kommer i puberteten, produserer kroppen mer testosteron som gir økt kjønnsdrift, vekst og utvikling av kjønnsorganer, skjeggvekst, kroppsbehåring og stemmeskifte. Dette er testosteronets androgene virkning. Androgenene har også en anabol virkning, som stimulerer muskulaturen til å vokse raskere. Testosteronet produseres og frigjøres i hovedsak i testiklene og i binyrebarken hos menn, og i eggstokkene og i binyrebarken hos kvinner. Produksjonen reguleres av hypofysen hos begge kjønn. Friske menn produserer vanligvis 4-9 mg testosteron i døgnet, mens kvinner bare produserer 0,7 mg. Testosteronet virker direkte på hypofysen, musklene, testiklene, eggstokkene, beinmargen og sentralnervesystemet. De anabole steroidene har på samme måte som naturlige androgener både en anabol og en androgen virkning i kroppen. Det er den anabole effekten brukerne som regel er ute etter, da det er denne som gir raskere muskelvekst ved trening. Anabole steroider inntas som regel som piller eller injeksjonsvæske, men kan også tas som krem og plaster. For å få ønsket effekt må dosene overstige kroppens egen produksjon av testosteron. Dette kaller vi suprafysiologiske doser. Slike doser kan etter hvert føre til at kroppens egen produksjon av testosteron hemmes eller stopper opp fordi det allerede er tilført nok utenfra. Dette skjer fordi de stimulerende hormonene fra hypofysen LH og FSH undertrykkes, og dermed slutter binyrebarken, testiklene og eggstokkene å produsere naturlig testosteron. Dette kan føre til infertilitet og andre alvorlige konsekvenser, både fysiske, psykiske og sosiale. Anabole steroider virker ulikt fra person til person og vil kunne gi ulike symptombilder. Noen får mange plager raskt, mens andre får færre eller etter lang tids bruk. Dette varierer avhengig av for eksempel preparattype, dosering, genetiske forskjeller og debutalder. Det er spesialisthelsetjenesten ved enheter for rus og avhengighet, tverrfaglig spesialisert behandling, som har ansvar for denne pasientgruppen. Ønsker du mer informasjon? Ta kontakt med oss på mail eller telefon for en uforpliktende informasjonssamtale.